utrolig sterkt, og med de unge jentene som på scenen, så det, ja, det både veldig, veldig rørende, og veldig, man får veldig masse tanker etterpå. Vanlig jente som 15 år, som på en måte ser så uskyldig ut, og så åpner de ryggsekkene deres, og så plukker de ut diverse bombedeler og sånn. Det på en måte viser at terroren har på en måte ikke noe spesielt ansikt. Terroren er terror. Derfor så er det så skummelt. Jeg synes det er veldig viktig å snakke om sånne radikalisering, da, at det ikke bare kan skje med en viss gruppe eller en viss person, men at det kan skje med hvem som helst, da, altså naboen din, liksom. Og jeg synes det er fint at man har begynt å tenke mer på mental helse og hvordan ungdommen har det også. Ja, det er en veldig, veldig sterk forestilling som jeg synes alle burde se. Det må jeg bare si.